Den første Avatar-filmen kom da jeg var 16 år, og innen den femte kom på kino er jeg 38 år gammel. Dette er alt du trenger å vite om de tre neste Avatar-filmene. Den tredje Avatar-filmen er ferdig innspilt, og det er også en tredjedel av Avatar 4. I 2018 publiserte BBC en artikkel der de liksom avslørte det som skulle være titlene på de neste fire filmene. Det var Avatar The Way of Water, Avatar The Seedbearer, Avatar The Tolkien Rider og Avatar The Quest for Awa. Den første viste seg å være ekte, så vi får se om det fortsetter sånn. Jake Sully var hovedpersonen i de første to filmene, men fremover skal hver film ha en ny hovedperson, og sønnen Loak er front and center i Avatar 3. Der skal vi også møte en slem Navi-stamme som blir kalt Askefolket. Mellom Avatar 3 og 4 skal det være et stort tidshopp, og deler av Avatar 5 skal foregå på jorda. De oppfølgerne har blitt utsatt igjen og igjen, og den siste har premiere i desember 2031. Hvis du vil holde deg oppdatert på Avatar-filmene, ta turen til Filmweb.